Jo, velkommen til Chatball, hvor vi chatter ball. Før jeg starter ordentlig i dag, så må vi snakke om Bill Russell kjapt. Han døde 88 år gammel denne helgen. Og jeg vil bare si vil i fred til en absolutt legende, både på og utenfor banen, som har betydd så utrolig mye for NBA og for verden generelt. Vil i fred. Ok, jeg har endelig lært meg hvordan denne mikrofonen egentlig skal brukes, så jeg håper lyden høres annerledes ut, at det høres bedre ut, jeg vet ikke. Men den skal visst nok være denne veien, i stedet for under, sånn som jeg har brukt den. Så håper det høres fint ut nå. Ja. Da vet dere det, men vi må gå over til å snakke om England, som vant EM i går, og gratulerer til dem. Det er jo selvsagt litt bittert som nordmann at det var dem da, siden de drepte oss, men det er også på en måte fint at det føles litt mindre dårlig å ha blitt knust av dem, siden de var, er jo Europas beste, ikke sant? Men veldig kult for damene at de vant på hjemmebane. Football came home. Ja, rett og slett knallkult at i et land hvor kvinner ikke hadde lov å spille fotball i 50 år, så har de kommet til dette stadiet nå. Det er veldig kult å se, og det har også vært fint å se hvor suksessfullt damefotballen har vært i dette mesterskapet. Så neste gang det er mesterskap, så tror jeg ikke vi trenger å prate om at det har vært utvikling i damefotballen, for nå føler jeg det er på det stadiet hvor det er ikke noe vits å prate om utvikling lenger. Og det var en veldig kult turnering, og fortjent seier for England. De var det beste laget gjennom hele turneringen. Og dem eller Tyskland da. Tyskland var også veldig gode, særlig defensivt. Og kult å se at, som sagt, at England vant på hjemmebane. Det er ekstra gøy når det skjer. Så gratulerer til løvinnene. Noe annet som skjedde i England i helgen var Community Shield, eller Charity Shield, som jeg egentlig liker å kalle det. Det var det het da jeg lærte hva det var, så het det. Men Liverpool vant. Det var en kjedelig kamp, jeg synes det egentlig, fordi de kampene, jeg synes sånn supercuper er ganske uinteressant. Men Liverpool så bra ut, og Nunez fikk skort, og Haaland skorte ikke, men jeg må si jeg er allerede lei av sammenligningen der, og sånn memes om at de bommer og alt det der. Det kommer til å bli ordentlig kjedelig utover sesongen. Og jeg tror de er toppklasse begge to, og jeg tror ikke det at Haaland bommet på den sjansen helt på slutten, er et frampek på hvordan resten av sesongen kommer til å bli fram. Så alt i alt er Community Shield relativt uinteressant, og det har ikke endret på noen av mine tanker om noen av lagene. Det endte ikke opp med å gjøre det. Det var også Supercup-finale i Tyskland. Bayern vant i en helt latterlig kamp. Det var en morsom kamp faktisk, selv om det var litt sånn treningskamp-vibber, det er jo det over en supercup. Det var litt morsommere den kampen. Også apropos litt europeisk fotball, så shoutout LSK, Viking, Bodø/Glimt og Molde, som alle gikk videre i sine respektive europeiske turneringer. Og hvis jeg ikke tar helt feil, så har Bodø/Glimt nå sikret seg minst en gruppeplass i Conference League, at det er sånn det funker. Men håper jo på at de kommer seg til gruppespillet i Champions League. Det hadde jo vært vanvittig gøy. Og de ser bra ut alle sammen. Det skal jo mye til at alle fire kommer til gruppespill. Men det er lov å håpe. Og veldig kult å se at alle vant sine kamper. En nyhet som ikke var så overraskende, men veldig kult å få bekreftet, det er at Martin Ødegaard skal være kaptein i Arsenal på permanent basis. Veldig kult. For han personlig er jo det en vanvittig ting å oppnå, og det viser jo at han er liksom en leder og en skikkelse de stoler på i Arsenal. Og det er også veldig bra for oss som nordmenn, fordi jeg tror at det ansvaret er noe man vokser på. Og at det kan være positivt for hans utvikling, og dermed positivt for hvordan han er på landslaget. Så gratulerer til Martin. Han ser jo på disse videoene, så jeg sier gratulerer direkte til han. Men det er veldig kult. Annet som skjer i England, Cristiano Ronaldo ser ut til å bli. Og det er jo en L for han. Jeg må si det, at når han har prøvd å komme seg vekk,
at han da må bli, da ser han ikke like kul ut som han selv nok har lyst til å se ut, hvis det mening. Og det blir spennende å se hvordan den dynamikken blir, hvordan han kommer til å være. Men jeg synes jo det egentlig fint, fordi kritikken jeg hadde til Cristiano Ronaldo var jo at jeg synes han var en bitch, rett og slett, for når han ønsket å dra. Og at han da blir tvunget til å bli, så må han kjempe gjennom den motgangen og prøve å løfte det laget som han bidro til at ikke var godt nok i fjor. Så jeg er egentlig glad for at han ender opp med å bli, og håper at han kan være en del av det Ten Hag-prosjektet, selv om jeg ikke helt ser hvordan han skal passe inn på banen, så håper jeg at det funker. Det hadde vært kult å se at han liksom kommer tilbake i Manchester United og motbeviser alle, inkludert meg. Det hadde det vært kult. Ellers, siden sist, så har Koundé-overgangen blitt permanent. Hva er det å prate om? Barcelona er en interessant drevet klubb. Jeg har jo snakket nok om økonomien til Barcelona det siste, men herre min hatt. Ellers noen overganger. Leicester skal visstnok verdsette Wesley Fofana til over 80 millioner pund. Og hvis de skulle klare, for det Chelsea som er interessert i Fofana, hvis de skulle klare å lure så mye penger ut av en engelsk toppklubb igjen, så hadde de vært tidenes finessere. Det hadde vært helt sjukt. Altså, jeg liker Fofana, men han har jo slitt litt med skader, og han har, ja, for meg har han ikke bevist at han akkurat nå er verdt 80 mil. Det kan hende han er det etter hvert. Som sagt, jeg liker han godt, men det er mye penger, ass. Og det skal visst nok være sånn at Chelsea har lyst til å prøve å få til en byttehandel av noe slag med Leicester. Men det blir fort en overpay, det der, altså. Men det er desperat etter en midtstopper til. Nå har de misset ut på flere. Så desperate times call for desperate measures. Så kanskje de ender opp med å liksom gi så stor verdi til Leicester i liksom penger og spillere til sammen. Da hadde det vært en dobbelt V-deal for Leicester, spør du meg. Det hadde vært insane. Også noen kjappe oppdateringer, bare sånn stikkord om ting som har skjedd, skal skje. Bernd Leno, snart klar for Fulham. Veldig kul. Shouta til William, eller hva han heter, Norges største Fulham-fan som følger på TikTok. Det Cattelare, klar for AC Milan. Dwight McNeil til Everton, det en god signering. Han en Premier League-spiller, og Everton trenger gode Premier League-spillere. Virkelig. Liam Delap skal visst nok være på vei til Stoke på lån. Det er jo veldig, veldig gøy at han skal følge i sin fars fotspor. Han har jo også blitt lenket vekk permanent, men jeg tror det er mer sannsynlig at de låner han ut. Det hadde jeg også gjort hvis jeg hadde en spiller som Liam Delap. Så hadde jeg ikke solgt han før han liksom hadde fått muligheten ordentlig. Cucurella har levert inn en transfer-søknad. Han ender vel opp i City før overgangsvinduet stenger. Siden dette ble spilt inn, har Chelsea også meldt seg på jakten på Cucurella. Veldig, veldig spennende. Timo Werner er linket bort ganske kraftig. Jeg synes det høres ut som det skal være et lån, ja. Og det er Juventus og Leipzig som nevnes. Jeg liker Timo Werner veldig godt. Det ser ut som at Premier League ikke er helt riktig sted for han. Så både Bundesliga har han jo vist seg fram før, og å komme inn i Juventus, da har du ganske mye rom for å vokse inn i rollen på en måte, fordi Juventus er et så godt lag. Så det har vært fint for han å komme seg vekk, vil jeg tro. Også en annen Chelsea-spiller, Kepa, skal vise nok være på vei til Napoli. Så det hadde også vært fint for han å komme seg et sted hvor han kan krangle med en trener om han ikke blir kuttet av og sånt. Men da må han jo være på banen først, så det hadde sikkert vært fint for han å komme seg vekk fra Chelsea. Ok, det var alt for i dag egentlig. En kort chatteball i dag. Neste chatteball så blir det jo mer sånn kampprating når Premier League begynner igjen. Så går vi mer i dybden der da. Så chatteball kommer tilbake der det egentlig er ment å være nå, når sesongen begynner. Og så i morgen håper jeg at i morgen så kommer en Premier League drakt tier list. Den er klar nesten. Det er jo en banger. Og så på torsdag eller på fredag så kommer Premier League prediction ut.
Og det en stor video, jeg gleder meg til å vise frem den. Men det mye som skal gjøres, og jeg må jobbe fokusert med den for å få den ut. Så gleder dere til den. Den håper jeg folk ser på og løper opp tallene på. Og ja, da var det alt jeg hadde for i dag. Jeg glemte å si det. Takk for 300 abonnenter. Herregud, 300. Let's go. Takk for meg. Chattis.